Ja, mamma, 9. april og 75 år siden krigen brøt ut. Minnes du den da? Minst en dag, Ja. ja. Det er jo akkurat hva det ble ut av i dag, men jeg minst av den. Jo, det gjorde jeg vel, for det ble noe i grunn ikke noe sånn bomstand i dag. Lav. Du fortalte om hva dere fikk Otto, eh? Ja, det var det. Jeg kan nesten tenke meg at det var en Petter Lindmo på Østnes som ringte på pappa da, for han var i en forbindelse, og det ble noe der og Lindahl med radioen senere Ja. i krigstiden. Og så var det du som fortalte at det er mor di. Hva? Det var du som fortalte at det er mor Ja, di. det har jeg. Hun var i sopingen og flyingen, så krøtter hun det oppi fjøset. Og fant ut at de måtte min i skallet da, når jeg sa det var engelskmann, og så var det tyskere. Det er ikke så rart det, for du var 10 år, du da. Hæ? Du var 10 år, du da. Ja, det var og så ble de 15 da, og jeg ble til konfirmasjon. Det var fredsvåren. Jeg og Jorid ble 15 da. Ble konfirmert den våren.